nå skal vi snakke om ferie, for i ferietider så er det sånn at veldig mange velger å reise ut til det store utlandet og oppleve mye kjekt der, men så er det noen rogalendinger som vanligvis bor i utlandet og bruker ferien til å komme hjem til Norge. Sånn som du, Katrine Solhaug, du driver hotell til vanlig i Kambodsja, men altså nå hjemme i Stavanger. God sommer! Takk skal du ha! Du må forklare, så, hva som fikk deg til Kambodsja? Det var egentlig helt tilfeldig at det var der jeg endte. Jeg har brukt mye av min tid på å reise. Jeg har vært i 50 land og tenkt at nå jeg kommer aldri til å finne et land som jeg skal, hvor jeg kan bo, for jeg er så restløse. Og så ble jeg sendt bare til å liksom skulle være et år i Kambodsja og drive et hotell. Og det jeg ikke visste var at jeg kom jo til å falle pladask for kulturen og menneskene og alt. Hvorfor? Faller. Nei, det er først og fremst det. Mange som spør meg om det. Og så vet jeg ikke helt hva jeg skal svare, fordi du må bare reise der til selv for å kjenne på det. For du skjønner det med en gang du er der. Men det må jo, svaret må jo være først og fremst menneskene da. For de er så utrolig åpne og nysgjerrige og fine og ærlige. Det er noe helt spesielt med de menneskene som bor i Kambodsja. Ja, og dere er jo skvist mellom Vietnam og Thailand, ikke sant? Ja. Ligner de kulturen litt på Thailand? Mange har vært der. Ja, det gjør det jo veldig. Men det er som å reise litt tilbake igjen i tid. Eller litt veldig tilbake igjen i tid. Så det føles kanskje litt sånn som Thailand var for kanskje hva, 20 år siden, eller 25 år siden. Er det på grunn av alle konfliktene som har vært der? Vi snakket om Khmer, Røde Khmer og ja. Pol Pot og alt dette her. Ja, det er jo, de har jo en ganske tragisk fortid. Men når du, det synes jeg jo er ekstra bra da, når du vet om den fortiden og alt det de har vært igjennom med Røde Khmer og krighistorie. Og når du møter dem og ser hvordan de faktisk er, for det er jo ikke så lenge siden, så alle er jo påvirket på en eller annen måte. Men ja, hvordan merker du det i dag? Du merker det egentlig ikke, fordi de vil ikke snakke om krigen, for de er veldig opptatt av at nå skal vi tenke fremover, så nå skal vi gå videre. Så de er, ja, det er veldig imponerende hvordan de takler det da, synes jeg. Mm-hmm. Hvem som bor på hotellet ditt da? Hvilke gjester? Vi har, ja, nå har vi jo bare mer og mer nordmenn, og mange fra Stavanger. Det synes jeg er kjempekjekt. Det er alltid spesielt å få gjester fra Norge. Men vi har jo mange spanjoler, franskmenn, italienere, og nå får vi mer og mer tyskere og folk fra Belgia. Så, nei, men det er fra hele verden, men det er mest fra Europa da. Ja, hvor i Kambodsja er det du holder til? Det er i Siem Reap, som er byen du bor i når du skal besøke de fantastiske tempelruinene som heter Angkor Wat, som er betegnet som en av verdens 7 underverker. Det er verdens største religiøse byggverk, og det er utrolig fantastisk flott. Midt i jungelen, kjempesvære tempelruiner. Er det derfor folk reiser til Kambodsja? Ja, det er det absolutt. For å se det? Ja. Hva er forskjellen på Kambodsja og Thailand da? Hva forskjellen er? Ja, mange drar til Thailand for å se på strendene og sole seg og bade og sånn. Og så skal de liksom bare, hvis de drar en tur til Kambodsja, så er det bare for å se på templene. Men vi har jo også, vi har kystlinje, vi har jo massevis av øyer nede i sør. Vi har, sier du. Ja, jeg føler jo Kambodsja er jo med. Jeg har jo bodd der i 9 år nå snart, så det føles veldig, jeg føler meg nesten, ja, det er jo mitt land på en måte. Har du lært deg språk etter hvert? Ja, jeg kan jo gjøre meg forstått på landsbygden, men det er et veldig vanskelig språk, så det er jo ikke så lett å lære som for eksempel tysk eller spansk, så det er jo mye lyder, og men jeg kan jo snakke litt da. Kom igjen. Så skal jeg si, ok, det var ikke første jeg lærte meg, det var samtaktap tomoi. Det betyr, kan jeg få en stor flaske med vann? For du må drikke mye vann i Kambodsja. Hvorfor er det et vanskelig språk å lære? Jo, for det er så mye lyder, så du klarer liksom ikke å henge det på, du klarer ikke å relatere det til noe, så det er veldig vanskelig å forbinde det med noe. Så du må pugge alt, alle lydene må du pugge, så må du si det akkurat sånn, for hvis du sier dab, dab, så er det to helt forskjellige ord, men på... Dab, dab. Hva er forskjellen? Dab, det er ti, og dab med flaske. Ja, det er jo sånn på kinesisk, og Kjersti Hetland snakker jo litt kinesisk. Kan du si at et ord har fire forskjellige måter å si det, tonefall har fire forskjellige, ja, det er veldig med samme viktig. Ordet liksom. Ja, ja, det er veldig viktig å si det riktig, så du kan ikke... Dab, dab. Forstod du det? Ja, nå var du flinke. Da har du lært to ord i hvert fall på Khmer, Einar. Khmer. Men du har bodd der nå i 9 år, blir du værende i Kambodsja, tror du? Ja, altså... Ja, det er sånn som det føles akkurat nå, så tror jeg i hvert fall 5-10 år til. Men så vet man jo aldri hvordan man endrer seg kanskje etter hvert. Men jeg
kan ikke, ser ikke helt for meg å flytte hjem ennå, for jo lenger du bor der, jo vanskeligere er det å komme tilbake igjen. For du blir jo bare mer og mer påvirket selvfølgelig av sånn som det er. Så jeg synes jo det mye mer eksotisk å være hjemme i Norge, og jeg synes det litt på en måte litt rarere her enn i Kambodsja. Ja, hva, som hva da? Nei, bare det at, nei, alt mulig, regler og forholde seg til ting, at du har, sånn og sånn skal det være, du skal være der klokka og halv, og da kan du ikke være der 10:30, eller en time senere, men det liksom mer akseptert i Kambodsja. Og bare det å helle, få vann fra springen, det synes jeg helt magisk. Det kan du ikke det der nede, nei. Nei, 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 der må du kjøpe flaskevann. Du, hvorfor er det jo sånn landstrikker? Du har bodd i Meksiko, du har vært i Sør-Amerika, har fartet rundt og nå driver hotell i Kambodsja. Ja. Hva er det med deg? Hva er det med meg? Ja, det kan du si. Nei, jeg vet ikke, jeg er jo veldig rastløs, men det er derfor det er kjekt at jeg endelig fant et sted som jeg kunne slå meg ned i da. For det er jo det landet jeg har bodd lengst i utenfor Norge da. Og hjemme nå i Norge på ferie noen uker, fryser du? Ja, jeg fryser, i hvert fall i dag. Men jeg frøs når jeg kom hjem, og alle gikk, ble jeg hentet på flyplassen i shorts. Alle gikk i shorts og t-skjorter. Og jeg hadde jo på meg varme ull, genser, og jeg frøs. Men jeg begynner å bli vant med det nå, men ja, jeg synes det veldig kaldt. Da må du ha god sommer. Takk skal du ha. Og si tusen takk for besøket, Katrine Solhaug. Takk for meg.